Hei alle sammen. Jeg har lyst til å bare komme med en liten hilsen. Jeg har lyst til å bare dele noe med dere. Vi lever i litt spesielle tider akkurat nå. Hadde noen sagt dette her, hva vi skulle gå gjennom for 2 måneder siden, så tror jeg ikke jeg hadde trodd på det. Men vi klarer å innordne oss samfunnet så godt vi kan. Vi jobber hjemmekontor og vi lever litt isolert alle sammen. Men i denne tida så har jeg kjent det på å være takknemlig. Takknemlig for familien jeg har. Takknemlig for at jeg skal reise på jobb i dag. Og også takknemlig for at vi feirte påske nå, så dør Jesus for oss. Han dør for meg, og han dør for deg. Og så reiser han opp til himmelen. Og så forbereder han en plass for oss, sånn at vi skal få lov til å komme til. Og i himmelen der er det ingen sorg og ingen smerter. Så jeg gleder meg til den dagen, når vi skal få komme der. Og så har jeg lyst til å dele noe som jeg leste i dag med i andagsbok. Jeg er Herre, jeg er Mester, jeg er legenes lege, jeg er den høyeste. La meg alltid få være det i ditt liv. Reis deg, mitt barn, i mitt navn, og tal min sannhet over livet ditt og over dagene som kommer. Frykt ikke, men tro på meg. Jeg er med deg alle dager og i alle slags dager inntil verdens ende. Bruk mitt mektige navn mot alle ondskapspiler som vil ta deg. Du er min eiendom, og jeg er med deg. Fry deg og gled deg over at ditt navn er skrevet i livets bok. Husk at gleden i meg er din styrke. Du er dyrebar. Så med dette vil jeg bare ønske Guds velsignelse for dere. Så håper vi ses snart. Hei da!